Jeg vil si at 4 mot 1 er dritfeigt, altså. Altså, det, det er ganske mange jenter som hadde drept for å være i den situasjonen jeg var i der, tror jeg. Bare få ta på dem. Eller bli tatt på. Kan ikke jeg få ta på dem, da? Nå er det bedriftstippekupongen, og jeg har en deltaker med meg på øret. Liv Randi. Ja, hei. Hei på deg. Hei. Er du blid nå? Ja, jeg er blid. Skal du vite hva du kan få vinne? Ja, takk. På tredjeplass så er det en bunke med CD. Og ja. Til og med underskjortet med Tori Braxton er ødelagt. Tony, jeg mente det. Signert. Så er det Kinda, Boys Voice, Madasun, Pacific Blue, Whitney Houston, Feven og Dream. Ja, det ser bra ut. På andreplass er det et årsabonnement av Mag. Og på førsteplass er det uhorvelig masse Friends-episoder. Oh. Oi, oi, oi. Kjenner du reglene i tippekupongen? Ja, som halvveis. Det er litt spesielt tippekupongen i dag, for i dag er det bedriftstippekupongen. Ok. Og er det det som er kameraet mitt? Åja. Oh, bedriftstippekupongen går ut på at jeg ringer opp en bedrift, og hvis ingen tar telefonen innen fire ring, så er det borte. Hvis noen tar telefonen innen fire ring, og det ikke er sjefen, og jeg ikke har sjanse til å få prate med sjefen, så er det uavgjort. Og hvis jeg får prate med sjefen i bedriften, så er det hjemme. Ok. Det er litt vrien, altså. Det er litt vrien, litt tricky. Og det første tippekupongkampen er til LO. Jeg skal prate med Yngve Haagensen, tenkte jeg. Borte. Tror du at de ikke tar telefonen på LO? Ja, uavgjort, da. Uavgjort. Du tror at du ikke får tak i Yngve Haagensen? Ja. Ok. Så hørte du den rare lyden? Ja. Festlig. En ring. LO i Oslo, Alexander her. Ja, god dag. Min navn er Fridtjof Nilsen. Jeg ringer fra TV2. Jeg skal gjerne prate med Yngve Haagensen. Ja, du, da må du prøve å ringe LO sentralt når du kommer til Oslo-avdelingen. Telefonnummeret dit, det er... Du har ikke mulighet til å sette meg over, da? Nei, det har jeg ikke. Men jeg må prate med sjefen. Ja, da... Jeg beklager, men... Hvem er det som er sjefen hos deg nå? Jeg vil prate med din overordnede. Ja, du, han er i Kina for øyeblikket. Hva er telefonnummeret ditt, vet du det? Ja, men altså, det er til... Ok, vi får ta det en annen dag, vi tar det en annen dag. Du hadde helt rett. Det gikk ikke å prate med Yngve Haagensen. Vi går videre på neste, som er NRK. Da skal vi snakke med Einar Førde. Vi skal det, han er fortsatt sjef der, han. Han er det. Nettopp, vi ringer Einar. Hva tror du? Hjemme. Tror du vi får tak i Einar? Ja. Ok. Ring Hardball, nå har du vunnet CD-ene. Nå er det Mag-abonnementet. Kan i hvert fall ta telefonen, da, synes jeg. Der er det dårlig til å ta telefonen, altså. Toring. Oi, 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 oi. Jeg sier en, for det er NRK, og de er så gamle de som jobber i grad. Toring. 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 Sentralen på NRK er helt skikkelig dårlig. På TV2 har vi skikkelig bra sentraler, da. Fire ring. Nei, tre ring. Tre ring. Tror jeg. Ja, det er bort. Det var tre, var det ikke det, Livrandi? Hallo? Hallo? Livrandi? Ja, det er det. Ja, det er det, ja. Hvor mange ringer har det vært nå, egentlig? Tre? Det var dårlig å si det. Ok, da gikk det dårlig der, altså. Ja, dårlig dag i telefonen. Åh, der røyk hovedpremien, men du har fortsatt sjanse til å vinne CD-en og Mag-abonnementet. Og den siste jeg skal ringe er Kondomeriet i Bodø. Ok, Vi skal snakke med sjefen for Kondomeriet i Bodø. Ja. Hva tror du? Tror du vi får tak i den? Ja. Ja. Det er litt spennende. Det er litt rart, da. Litt merkelig. Det er ikke så merkelig at jeg har kondomeri i Bodø, da. Nei, vi har jo... Det har du jo nesten alle store byer. Ja, men... To ring, var det det, da? Hattemann, kondomeri. Ja, god dag. Jeg lurer på hvem er det som er daglig leder hos dere? Mona Theodorsen. Mona Theodorsen. Er det mulig å prate med henne? Hun har dratt hjem for dagen. Hvorfor drar hun hjem så tidlig? Må ikke hun stenge butikken og sånn? Nei, det gjør vi. Det gjør dere, ja? Ja. Ja, det var egentlig det jeg lurte på. Hvem er det som er der, da? Hvem er det som er overordnet nå, på en måte? Hvem er sjef nå? Når hun er dratt hjem. Er du sjefen? Er du sjef, kanskje? Du, det høres ut som hun kommer i ekko. Oma er sjef. Nei, det er jo fremdeles hun som er sjef. Ja, men er du sjef? Er du sjef? Nei. Hva er du da? Hva er du da? Var det noe spesielt du skulle spørre etter, egentlig? Jeg leter egentlig bare etter de som er sjefen her nå. Jeg vil bare finne sjef. Ja, men da må du prøve å ringe igjen i morgen. Ok, men da får jeg gjøre det. Ha en hyggelig kveld. Ja, du har. Hei, hei. Livrande, jeg har glemt hva du tippet. Hva var det du tippet? Hurt. Ja, du får for den. Jeg ga den litt gratis, men du får for den. Takk. Det blir CD-er og Mag-abonnement på deg. Gratulerer. Tusen takk. Det kommer hjem i posten. Send en liten hilsen. Ja, send en hilsen. Bitt liten. Ja, til Toril, Talen, Tore Ingeborg og Kirsti. Ok. Ok. Flotte jenter, ja. Alle sammen. Takk for å være med, Livrande. Yeah. Da er det på tide. Beintøft, det er Damon Albarn fra... Skal vi gå hjem nå, er det det? Ja, jeg tror vi er ferdige nå hvert øyeblikk.
Vi skal bare kikke på den videoen her, ikke? Skal vi, ha den da? Ha det. Ha det bra alle sammen, og så hilse til hele familien. Og klokken 16:30 i morgen og svinner.